Afghanistan våren 2003. En gruppe norske spesialsoldater kjører inn i en landsby sørvest i landet, usikre på hva de vil møte. Eirik Kristoffersen var en av de første norske soldatene som kom til Afghanistan. Han hadde med seg videokamera, og for første gang viser han frem bildene av jubelen som møtte dem i mange av byene de besøkte. Helt klart fikk vi veldig støtte i enkelte områder, der vi ble sett på som nesten frigjørere. What's your name? My name is Sleman. Sleman. Yeah. How old are you? I'm 10 years old. And you? Da Kristoffersen gjorde disse opptakene, var det litt over 1 år siden Taliban-regimet hadde falt. Målet med oppdraget var å få afghanerne til å velge side og støtte den regjering som var satt inn etter Talibans fall. Det som møtte oss på landsbygda i mai 2003 var folk som satt på gjerdet og ikke hadde valgt side. Noe av det de gjorde for å forsøke å vinne folks tillit var å ødelegge miner og bomber som lå strødd langs veiene etter flere tiår med krig. Til tross for jubelscenene var det vanskelig å vite hvem lokalbefolkningen ville støtte på sikt. Alle var bevæpnet, og de fleste smilte. Men hva tenkte afghanerne egentlig om disse lyshudede fremmede med de rare skikkene? Vi opplevde også den store frustrasjonen det, og så observere personell som du ikke kan si er venn eller fiende. Det er jo en ting som kjennetegner hele tida i Afghanistan. Det er problemet med å skille hvem som er hvem. I dag tenker han tilbake på de mulighetene man hadde til å få krigen til å ta en annen retning. Krigen som nå har vart i 10 år. De hadde ressursene, de hadde våpnene til å fortsette krigen, men de ventet. Og det var et mulighetsvindu i 2003 til å få de her karene til å velge side. The United States will hunt down and punish those responsible for these cowardly acts. Det hele begynte den 11. september 2001. Verden var i sjokk. I Norge var det politisk unntakstilstand. Dagen før hadde Jens Stoltenberg tapt valget, og det var foreløpig usikkert hvem som ville ta over. Stemningen i Stortingets korridorer var oppjaget. Jeg traff Jan Pettersen på gangen i Stortinget og sa at nei, nå er det vel bare en ting å gjøre, og det er å tusle seg hjem. Det var ikke mer vi fikk gjort. Men de norske politikerne trengte aldri ta noen beslutning. For den ble tatt her i Brussel, allerede neste dag, da NATO bestemte at Forsvarspaktens artikkel 5 skulle utløses, for første gang i historien. Det er kollektivt forsvar, en for alle, alle for en. Så enkelt er det. Det var en krigserklæring mot den internasjonale rettsorden og mot humanitet, mot menneskeverd, og da stiller en opp. I Norge var både påtroppende og avtroppende statsminister enige om at Norge skulle med i krigen mot terror. Dette var ikke noe vi kunne unndra oss, for dette var et angrep på hele den demokratiske verden, egentlig. Alternativet hadde vært at Afghanistan fortsatt skulle være et sted der Al-Qaida, der internasjonal terror fritt kunne operere, fritt kunne organisere og fritt kunne trene og forberede nye terroraksjoner mot andre land. And the people who knock these buildings down will hear all of us soon. Forhandlinger med Taliban var uaktuelt for president George W. Bush.
Den 7. oktober startet et massivt bombardement av Afghanistan. Med SV som unntak var det bred politisk enighet om at også norske styrker raskt måtte stilles til disposisjon. Så var det veldig mange som var skråsikre på at man allerede hadde lykkes langt på vei med militære aksjoner for å stoppe Taliban, og det var liksom kun kort tid til at Al-Qaida var nedkjempet. En skråsikkerhet som står seg dårlig i ettertid. Kjell Magne Bondevik oppdaget nå at hans raske beslutning om å sende tropper åpnet dører på vidt gap her i Washington. I do know he's committed to peace, and for that I'm most grateful. Både at vi sa ja, at vi hadde et skikkelig styrkebidrag, at vi var raskt ute med å levere. Alt det ble satt veldig stor pris på. Så Norges stjerne var sterkt stigende i den tiden, det er ingen tvil om. Følte du det som at du hadde sendt norske soldater til å delta i en krig? Ja, her sto vi i realiteten overfor det. Og at det var like godt å si det som det var. Tidlig i 2002 klarte den amerikanske etterretningen å lokalisere stedet de trodde kunne være Al-Qaidas siste skanse. Osama bin Laden og hans medsammensvorne var fortsatt på frifot, muligens her i Shahikot-dalen mot grensen til Pakistan. Det var ingen som sa gå ut etter bin Laden, men det lå liksom implisitt i. Og vi hadde tenkt på hva vi skulle gjøre, men sannsynligheten for at han skulle gå forbi et kikkertsikte var vel marginal. Operation Anaconda was the last best opportunity for the United States and its allies to destroy what remained of Al-Qaeda's fielded forces. Sean Naylor var en av svært få journalister som fikk følge spesialstyrkene ut i felt. Også norske soldater deltok, men det var viktig at deres rolle i Operasjon Anaconda ikke ble offentlig kjent. There was very little talked about the Norwegians or most of the other special operations forces. Part of this was for diplomatic reasons, I think, because the role of those forces was so sensitive in their host countries. Disse unike bildene som nettopp frigitt, viser amerikanske fotsoldater nærme seg det trange dalføret fra flere kanter. Imens slippes tonnevis med bomber fra stor høyde. Planen var at Al-Qaida-krigerne nå skulle flykte. Det kunne i så fall bringe dem rett inn i armene på de norske jegersoldatene som lå og ventet i fjellpassene sør for slagmarken. Oppdraget som patruljen min fikk, det var å overvåke en av de veiene som gikk ut av selve hovedområdet, for at fienden skulle trekke ut når hovedangrepet gikk inn. Men Al-Qaida hadde ikke tenkt å gi opp så lett. Guerillasoldatene gjorde innbitt motstand, og i ly og mørke klarte de å snike seg ut av fellen. Operasjonen hadde mislykkes. Og sånn sett så fikk vi sett veldig lite, men vi lå helt i utkanten av selve kampområdet. Al-Qaida og Taliban kom seg i sikkerhet, og fra trygge baser i Pakistan skulle de komme tilbake for å hjemsøke de internasjonale styrkene i Afghanistan. Al-Qaeda fighters who escaped from the Shahikot have been a thorn in the side of Afghanistan and the coalition for the last 9 years. Tilbake i Paktia-provinsen 10 år senere
er sikkerhetssituasjonen i dag langt verre enn da amerikanerne først kom hit. Mange innrømmer åpent at de savner Talibans styre. طالبان ودغه یو طالبانو کې خلک بدغه طالبان چې خوشاله سیامنیت زیات وو آرامي و خلک دوی چې بدغه مایوس دي نه یو سره د الله مدد د الله مهرباني و Høsten 2002 hadde USA fått en annen krig å tenke på. I Irak. For de norske soldatene i Afghanistan ble amerikanernes sviktende fokus merkbart. Vi hadde hatt en del helikopterstøtte, blant annet, så gradvis ble mindre. Og det tilfanget av styrker som var bebudet for Afghanistan, dukket på mange måter ikke opp. USA trengte nå enda mer hjelp fra sine allierte, og presset om å bidra i Irak var stort. Den norske regjering sa nei, men kjøpte seg samtidig fri fra amerikansk kritikk ved å tilby nye styrker til Afghanistan. Jeg tror norske styrker i Afghanistan hjalp oss på den måten at vi hadde bygget opp en kreditt som gjorde at vi var allerede sett på som venn og var sett på som en god alliert, og at man derfor, selv om man ikke likte vårt svar, så ble det akseptert lettere enn det ellers ville ha gjort. Høsten 2002 står statsministeren på flyplassen i Bodø og vinker farvel til nordmenn på vei til krigen. Han er utdannet prest og tilhenger av ikke-vold, men sender bombefly for å ta liv i en helt annen del av verden. Jeg tenkte nøye gjennom det, for jeg er klar over at å stå og vinke farvel til krigsfly, det vil noen reagere på, og det var det jo noen som reagerte på. Jeg kom likevel til at jeg syntes det var riktig, det var altså vel overveid, fordi at det var et måte å uttrykke min lojalitet og solidaritet med de som ble sendt ut. Det var en veldig spesiell situasjon, og det var veldig mange problemstillinger rundt det som jeg synes man ikke hadde reflektert nøye over. Og det betydde jo at vi bidro til veldig skarpe oppdrag, men uten å ha full kontroll over hva slags virkning de hadde. SV reagerte først og fremst på at flyene ble underlagt amerikansk kommando. Men de militære lederne delte frykten for at flyene skulle bombe feil mål. Ja, det ville vært en forferdelig situasjon. Vi ville jo miste troverdighet hjemme. Vi ville ha fått krav om alt mulig rart. Og hvis det ikke var sikkert, så skulle vi ikke slippe. Flyene fikk sin base i Kirgisistan, og det varte ikke så lenge før det ble alvor. Om kvelden den 27. januar 2003 fikk jagerflyveren med kallenavnet Gaff ordre om å sette kursen for det sørlige Afghanistan. Det var andre tur min i Afghanistan. Første tur som formasjonsleder. Vi får en time før vi kom til Afghanistan, med fjell opp i 12-13-14 000 fots høyde. Hvor vi visste at hvis vi skjøt oss ut, så ville ikke komme helikopter og plukke oss opp, for å si det sånn. Underveis får Gaff beskjed om at amerikanske soldater er i trøbbel og må ha hjelp. De har blitt angrepet av fiendtlige styrker, som så var dratt et lite stykke unna og forskansa seg i noen bygninger. Det her er filmen fra de bombeleveringene som jeg gjorde i Afghanistan.
Disse opptakene fra flyets innebygde videokamera har vært hemmeligstemplet i mer enn 8 år på grunn av deres politiske følsomhet. Her kan du se hva som skjedde under det første norske bombetokt siden 1945. Amerikanerne mistenker at de 2 bygningene er skalkeskjul for et underjordisk bunkersanlegg. Det verste som kan gå gærent er at du kan bomme dine egne. At du enten får noe feilfunksjonering på bombene, eller at du misforstår kommunikasjonen med bakstyrkene, og at du rett og slett slipper våpen på egne styrker. For å være sikker ber han amerikanerne avfyre en kanonsalve for å markere målet. That's affirmative, 50 meters to north, we're moving. Thanks, target, take us there. Cleared hot, Elwood, cleared hot. Altitude. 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 Rent fysisk så kjenner du at bomba forlater flyet. Altitude. Altitude. Det er en slags lettelse at du ser at bomba treffer der du peker. Altitude. Good pass, Elwood. That was a good pass, Elwood 4-1. Now, how many bombs do you have left? 4-1 has 1 more bomb, and Elwood 4-2 has 2 bombs. Elwood 4-1, ground commander would like to re-attack that target with 1 more bomb. With 4-1, copy. Altitude. Jeg reflekterte jo litt over at det var første bomba som var sluppet siden 2. verdenskrig, i krig. Det tenkte jeg litt på. Altitude. Altitude. Nice shot, Elwood. Og jeg regnet også med at det kom til å bli en del oppstandelse i Norge når det ble brukt våpen. Var det riktig å bombe, og hadde flyene bombet rett mål? Dette var noen av spørsmålene som preget avisforsidene i dagene som fulgte. 13 måneder etter at de første soldatene ble sendt ut, hadde den politiske debatten begynt å spisse seg til. Norge er i krig, og det tror jeg veldig mange nordmenn ikke egentlig har vært klar over. Det som er viktig nå, er at vi får full oversikt over hva som faktisk har skjedd, og at det er regjeringen som tar ansvaret. De kan ikke gjemme seg bak militæret. Og det var jo helt meningsløst. Det sto jo i mandatet at det var jo en av hovedoppgavene de skulle gjøre, ikke bare fly i tomme luften. Men åpenbart det enkelte det var på venstresiden dette da hadde sett for seg at de bare skulle fly i tomme luften. Men på den andre siden av Atlanteren var begeistringen over den norske innsatsen unison. Jeg ble da oppringt og spurte om jeg kunne komme ned i State Department, og det gjorde vi jo alltid når vi ble bedt om det. Og da var det stor jubel og takknemlighet for denne strålende innsatsen fra Norge, for dette var virkelig fantastisk hva vi hadde gjort nå. Vollebæk oppdaget til sin forskrekkelse at det amerikanske utenriksdepartementet var i ferd med å komponere en pressemelding, og at president George Bush selv vurderte å gå på talerstolen med takksigelser. Så jeg sa, vær så snill, tusen, jeg er takknemlig for den positive mottagelsen jeg har fått, og det er klart at Norge setter pris på at dere anerkjenner det vi gjør, men dere må være så snill ikke sende noen pressemelding, for det vil virke helt mot sin hensikt. Og de så helt forskrekket ut, ja, men dette var jo en anerkjennelse fra USAs side også. Nice shot, Elwood. Er det mulig å overleve en sånn bombe? Det tror jeg ikke. De norske flyene deltok i flere 100 tokt over Afghanistan før de dro tilbake til Norge. Men til tross for massiv krigføring ble det ikke mer stabilt i Afghanistan. Snarere tvert imot. Afghanistan-kjenneren Astrid Surke var tidlig ute og ropte varsko. Et grunnleggende problem, og det er at man prøvde å føre krig og bygge fred samtidig.
Den økte geriljaaktiviteten gjorde at norske spesialstyrker i 2005 igjen ble satt inn i det sørlige Afghanistan. I ukevis i strekk opererte de norske soldatene i områder så utilgjengelige at etterforsyning måtte skje på denne måten. En kasse med mat, vann og ammunisjon droppes fra lufta. Scheisse. Denne natten går det galt. Bremseskjermen virker ikke, og lasten knuses i sammenstøtet med bakken. Was that it? I denne perioden merket nordmennene at oppdraget ble stadig mer farefullt. Mange av afghanerne som satt på gjerdet i 2003, hadde nå valgt side. Feil side. Man så etter hvert en dreining, og folk var ikke nødvendigvis kompis hele tiden. Talibans svar på de massive flyangrepene var et våpen som det var nesten umulig å beskytte seg mot, og som skulle kreve flere 100 soldaters liv de neste åra. Veibomben. Så det er ikke sånn at man sitter og venter på at man skal dø. Men man er fullstendig klar over risikoen som ligger der. Det er alltid en følelse av at det kan smelle. I februar 2006 inntreffer en episode som blir et vendepunkt for Norges Afghanistan-krig. Sammen med nesten 1000 års norsk militærhistorie er gjenstandene som vitner om det dramatiske angrepet i dag lagret her i de lukkede hvelvene til Forsvarsmuseet i Oslo. Dette er stridsjournalen til den avdelingen som var i Meymaneh i 2006, og som var under angrep. Klokken 14:12 står det her: Thomas is coming down himself. He has taken a shot to his head. Det er ganske dramatisk.